Da er vi samlet her for å finne ut av hvem det er som skal hjem fra Biggest Loser i dag. Er det Caroline, eller er det Majorun? Og vi begynner med deg, Erik. Hvem har du stemt på, og hvorfor? Jeg har stemt på den personen jeg mener burde klare dette her selv nå. Og derfor har jeg stemt på Caroline. Linn. Ja, det er ikke bare bare. Jeg må følge hjertet mitt og hvem jeg synes trenger mest å være her, og hvem jeg trenger mest å ha her. Så jeg har stemt Caroline. Caroline, da har du fått 2 stemmer. Ja. Romina, hva tenker du rundt dette? Jeg er veldig glad i dere begge to, men det er en som står meg nærmest, og en jeg trenger å ha her. Derfor har jeg stemt på Majorun. Da er det altså foreløpig 2-1 stemme til Caroline. Lars? Ja, det er jo ikke noe enkelt valg. Jeg har stemt på en person som jeg vil ha her. Det er en person som har gitt meg mye hele oppholdet. Og ja, jeg tror vedkommende trenger mer tid her. Så jeg har stemt på deg, Majorun. Dessverre. Da er det altså sånn at det er 2-2. Så den personen som får den siste stemmen nå av Madeleine, den må forlate konkurransen. Jeg håper Madeleine gjør som hun har sagt. Men ting kan jo ha skjedd. Vi har byttet hus, og hun kan jo ha fått bedre kontakt med de andre jentene. Jeg har sagt at Caroline, jeg har vært veldig glad for at du er her. Vi er så like. Men Majorun, vi to har bonda fra vi møttes her første gangen. Og uten deg så har jeg ingen andre. Caroline. Caroline, da var det deg som fikk flest stemmer. Det betyr at du må reise hjem i dag. Det er jo selvfølgelig veldig leit. Jeg ville gjerne vært her lenger. Men jeg har vokst utrolig mye som person her inne. Jeg er ikke den samme jenta som kom inn hit. Så jeg gleder meg til å fortsette hjemme.